Flere frivillige organisasjoner står i fare for å måtte legges ned. I forslaget til statsbudsjettet fjerner regjeringen store deler av støtten, blant annet til ungdomsorganisasjonen Spire. Se der! Mari Gjengedal er spent. Hun er på vei til et møte som kan være avgjørende for miljøorganisasjonen Spires fremtid. Nei, nå skal vi på møte til KrF, og de har lyst på innspill til statsbudsjettet. Ofte så rekker man jo ikke å si så veldig mye for man får så liten tid. Så man bare plukker ut det aller viktigste. Spire jobber med miljø- og utviklingsspørsmål. De 500 000 de har fått årlig er strøket fra budsjettforslaget. Går det gjennom, kan det bety slutten for ungdomsorganisasjonen. Dette er jo små penger. Det er jo en lommerusk for politikere. Det eneste er at vi må få det til å forstå hvorfor det er viktig at de skal gidde. Jeg håper at vi kommer til å få et veldig klart svar fra KrF på at de synes at ungdomsengasjement og frivillige ungdomsorganisasjoner er såpass viktig at de har lyst til å kjempe for oss i dette statsbudsjettet. Da er det. Dere ønsker meg lykke til. Totalt har Klima- og Miljødepartementet blitt kuttet med 173 millioner kroner i forslaget til neste års budsjett. Informasjonsstøtten, som nå er på 101 millioner kroner, er fjernet helt. Det lukkede KrF-møtet med Spire og andre organisasjoner nærmer seg slutten. Har de hørt hva Mari Gjengedal ville si? Det var veldig sterkt trykk på informasjonsstøtta, og det er klart at når Mari sier at hvis budsjettet gjeng gjennom, så må hun legge ned organisasjonen sin, så gjør det veldig sterkt inntrykk. Men sterkt nok inntrykk til at KrF vil beholde infostøtten? Vi synes det bør bruke cirka det samme pengebeløpet som det gjøres nå. Og så kan vi diskutere innretning om den er god nok. Men den som ligger i budsjettet nå, den er ikke god nok. Takk for nå. Les notatet da. Ja, ja, ja. Og så kommer jeg til å drømme om infostøtten. Åh, hva er det? Mens KrF drømmer om informasjonsstøtten, sier regjeringen at de legger opp til en helhetlig klimasatsing. Spires leder er ikke enig. Hvis man ikke klarer å bruke penger på det man sier man skal prioritere, så prioriterer man det ikke. Hei, Andrea! Hei! Vi fikk 2 minutter til å snakke. Så jeg brukte jo mine 2 minutter på å si at dere må redde Spire. Så jeg tror absolutt at jeg skjønte alvoret, så får jeg bare se om de husker det, de små pottene i de store forhandlingene, på en måte. Ja. Nå gjenstår det å overbevise politikerne om at ungdomsengasjement er viktig nok. Men jeg skal bake kake da, hvis de redder oss. Lovet jeg. Høyt og heldig. Den beste formen for bestikkelse.